Den beste måten å slanke seg på, det er den måten som reduserer mengden fett på kroppen, og som samtidig styrker kroppen din. Hvorfor er det viktig? Jo, ved å redusere fett fra kroppen, så minker du faren for en del sykdommer som diabetes type 2, hjertesykdommer og enkelte kreftformer. Og ved å styrke musklene så får du bedre selvtillit, du får bedre balanse, og du forebygger fallskader og brudd. Og den smarteste måten å slanke seg på, det må være en bærekraftig måte. Og bærekraftig er nøkkelordet, fordi dette her er noe du må gjøre over lengre tid. Du må kunne klare måned etter måned etter måned. Jeg skal gi dere det jeg mener er den beste metoden, og den består av tre trinn, eller tre poenger. Nummer 1, det er å ha et adekvat kalorigap. Nummer 2, tilstrekkelig tilførsel av protein. Og nummer 3, progressiv stimulering av muskler. La oss ta det i tur og orden. Kalorigap, hvor stort og hvorfor? Men alle vet at for å fjerne fett fra kroppen så må du ha et kalorigap. Du må innta færre kalorier enn det du forbrenner. Det er kun da kroppen vil gå løs på sine egne fettlagre for å skaffe seg den energien som den trenger. Men så er spørsmålet, hvor stort kalorigap skal du lage? Og her er det delte meninger. Men jeg mener at en bærekraftig måte å gjøre det på, det er å redusere sitt normale kaloriinntak med 20%. Det er hverken for lite eller for mye. Det du bør gjøre er å ta mobilen din og gå inn på en hvilken som helst kalkulator på nettet som beregner ditt kaloribehov. Og det du skal se på, det er hvor mye kalorier du må innta for å vedlikeholde kroppsvekten din. Altså hverken for å gå opp i vekt eller for å gå ned i vekt. La oss si at utifra din kroppsstørrelse og høyde og vekt og sånt, så tilsvarer det 2500 kalorier. Altså at du må spise 2500 kalorier hver dag for hverken å gå opp i vekt eller gå ned i vekt. Så tar du og trekker fra 20% fra det, og 20% reduksjon fra 2500, det blir 2000 kalorier. Så hvis du legger deg på 2000 kalorier daglig, så mener jeg at du vil få et fornuftig kalorigap som vil gi et godt og bærekraftig vekttap over tid. Dette her innebærer selvfølgelig at du må telle kalorier, og alle er ikke like fornøyd med det. De synes at det blir slitsomt, det blir for mye fokus på mat og kalorier, men det er ikke så ille egentlig. Og når du har telt kalorier til å begynne med en periode, kanskje noen uker, så lærer du automatisk hva du kan spise og hva du ikke kan spise for å respektere din kalorigrense. Og det er ikke slik at du må lande på nøyaktig 2000 kalorier hver dag. Vi snakker om det gjennomsnittlige inntaket, for eksempel over en uke eller en 14 dagers periode. Noen dager så spiser du 2200 kalorier, andre ganger så kan det være 1600 eller 1700 kalorier, men i snitt så bør du falle ned på ca. 2000 kalorier per dag hvis du skal ha en 20% reduksjon fra 2500. Gjør du dette over tid, så vil du selvsagt redusere mengde fett på kroppen. Men det var bare ett aspekt i min plan, fordi du blir ikke noe sterkere i musklene av å ha dette her. Og derfor så må vi over på poeng nummer 2, som er tilstrekkelig tilførsel av protein. Når du kutter kalorier og skaper et kalorigap, spiser mindre enn vanlig, så er det en stor fare for at du får i deg for lite proteiner. Og det er dumt, fordi du trenger proteiner for å bygge muskulatur. Derfor så må du sørge for at du får i deg nok med proteiner. Altså mengde matinntak går ned, men andelen proteiner i kostholdet ditt, det må opp. Så er spørsmålet, hvor mye proteiner bør du få i deg per dag? Og her er det igjen litt delte meninger. Noen sier at du skal ta kroppsvekten din og gange det med 1,5. Hvis du for eksempel veier 90 kilo, så blir det da kanskje 135 gram med proteiner per dag. Andre sier at du må gange det med 2, altså opp mot 180 gram per dag. Det jeg synes er en grei regel er at du tar kroppshøyden din i centimeter og omgjør det til gram proteiner. Så hvis du for eksempel er 170 centimeter høy, så kan du sikte deg inn mot 170 gram med proteiner daglig. Er du 180 centimeter eller 190 centimeter, så kan du sikte deg inn på 180 eller 190 gram med proteiner. Hvis du følger denne regelen, så havner du antageligvis i øvre sjikt av hva som er anbefalt og nødvendig, men du får i hvert fall i deg nok proteiner. Og så kommer vi til punkt 3, som er progressiv muskelstimulering. Det betyr egentlig rett og slett at du skal drive med styrketrening, og du skal ha fokus på progresjon. Du skal hele tiden tenke på at du skal bli sterkere, du skal løfte litt tyngre, du skal ta litt flere repetisjoner etter hvert som tiden går. Du skal ikke bare gå på treningssenteret og ta noen tilfeldige øvelser, men du skal tenke nøye gjennom hva du driver med, hvilke øvelser du gjør, og at du skal ha et mål for at du stadig skal bli sterkere på de øvelsene. La oss si at du kan ta
50 kilo på benkpress, det ganske bra. Men så må du ha en tanke om at i løpet av 4-5 uker så skal du opp på kanskje 55 kilo i benkpress. Og når du har kommet opp til 55 kilo, så kan du tenke deg at ok, i løpet av de neste 6 eller 7 ukene så skal jeg prøve å komme opp til 60 kilogram i benkpress. Så hele tiden så må du ha en mentalitet, et fokus på progresjon, slik at musklene dine stadig blir utfordret med noe de må strekke seg etter og stadig bli sterkere. Og så tenker jeg at det alltid lurt å hive litt kondisjonstrening inn i mixen. Det kan være gåturer, det kan være løping på tredemølle, det kan være sykling, svømming, ellipsemaskin, hva som helst. Bruk litt tid på kondisjonstrening, det veldig bra for hjertet. Ok, dette her var da altså min konkrete tretrinnsplan på det jeg mener den mest fornuftige og bærekraftige måten å slanke seg på.